Med Mastercard fra Sparebank 1 har du mange fordeler. Du får blant annet reise- og avbestillingsforsikring inkludert. Da er du godt sikret hvis det skjer et uheld når du reiser. Uff da! Ja, og så får du også rabatt og egenandelsforsikring på leiebilen. Sjekk ut de her og andre fordeler på sparebank1.no.